Johan. Da vi i Rogla. Vi jogger i løypa. Hva synes du om været? Hva er det? Det verste ligger til. Det er bakken. Det er så hardt. Det deilig. Men tror du at det blir samlet felt i morgen? Nei, jeg har ikke med noe år. Nei. Nei. Men du skal jo... Ja! Johan! Kom her til deg, Johan! Å, jeg ser deg, Johan! Jeg ser deg! Spar batteri! Ja! Jeg kjemper det!